Tre veggsmellere her bare. Ja. Vi har en i militæret, som er Spaceboy. Så dere som kommer utover i sendingen, hvor er Spaceboy, hvor er Spaceboy? Han er i militæret. Og... så sint da. Ja. Ja. Og i Jacks, hvor i... helvete her, Jacks. Jacks? Sa det. Ja, det er ingen som vet. Han er vel ute og vidder. Han jobber sikkert. Han jobber sikkert. Men sifra, det er jævlig vanskelig. Ja. Jeg er kjent med det, altså. Han er i hvert fall ikke med kompiser, for det har ikke han. True tat. Så, jeg vet ikke hvor han kan være. Men uansett, vi er her for dere i kompani Veggsmell nummer 28. Fuckers. Det er ikke verst bare det. Nei, jeg synes det er meget bra. Ja, det er flott. Jeg synes jeg liker veldig godt denne her vi starter. Vi starter med hva som har skjedd siste uka. Ja, start du da. Skal jeg starte? Ok. Skal jeg ta like utførlig som jeg gjorde sist? Nei, jeg tror ikke jeg gjør det. Nei, jeg har drevet og malet gamingrommet her. Dere ser kanskje her ikke det er grått lenger. Den bak meg her. Det er fordi at det nå er sandfarget, lysbeige. Og så har jeg drevet og kappa og fiksa og ordnet her, så dette skal bli svære greier. Og så har jeg drevet og sett på en sånn veldedighetsstream. Og så har jeg drevet og gamet. Og så har jeg drevet og gjort meg klar, for i morgen reiser jeg til Bergen, nærmere bestemt Osterøy. Så hvis det er noen fra Osterøya som er her, eller Osterøya, så rop i chatten «What up?» Der blir jeg til mandag, hvis jeg får bestemme. Tirsdag hvis fruen får bestemme. Så får vi se når jeg kommer tilbake hvem som har bestemt. Ellers så har jeg... Ja, jeg har klippet plenen i dag. Det er jo det verste du vet. Ja, klippet plenen er ikke noe morsomt. Men sånn er det. Hva skal du i Bergen? Besøke min svigerfar. Han bor på Osterøya. Osterøy. Alle driver forresten og klager på at Jacks sa ifra forrige gang. Jacks er jo i Syden. Ja, men hva han sa ifra forrige gang, det dritter oppi. Jeg må si fra på dagen. Du skjønner at du snakker om korttidshukommelsesforeningen her. Det hjelper ikke å si liksom en uke forveien hva du skal. Det er sånn. Det er sant, ass. I hvert fall når det bare er dere to gamlingene. Ja. Sånn er det. Ja. Hva var det han der Jack sa forrige gang, Lars? Indy, hva mener du? Jacks! Jack, hvem er det? Ja, faen! Du må ikke la meg le så mye i det tett før jeg tisser i underbuksen. Bare sånn. Jeg skal inn og pusse tennene. Kan du pusse mine også? De ligger på hyllen ved siden av dine. Kaffe. Ja, Lars, hva har du gjort det siste uka? Jeg har bare sittet her og jobbet. Det er like kjedelig som siste gang, på en måte. De fleste vet vel egentlig hva jeg har gjort. Jeg jobbet hardt for å få den streamen i gang, og den ble jo en suksess. Og siden det startet litt sånn trått. Så, ja. Det er vel egentlig det som jeg har å si. Jo, altså, derfor utvidet jeg litt på mandag. Altså, vi hadde litt på mandag også. Fordi hvis det er noen som sitter og ser på som ikke har fått med seg hvor mye penger vi tok inn, så klarte jeg å samle inn. Bekreftavløpet er 32 300. Og det ble sikkert litt mer, for det flere som har sendt SMS i forrige dag, eller disse dagene her også. Som jeg har snakket med, som bare, ja, jeg sender nå, liksom. Så det er masse penger, så da blir det sydentur på, ikke på meg, men på de som er i Barnekreftforeningen. Nei, men altså, Barnekreftforeningen arrangerer jo turer og diverse ting og tang for disse barna med kreft, så... Altså, det er jo alltid fra en tur til Tusenfryd for en gjeng med folk til whatever. Og det er jo fordi at de skal få noe annet å tenke på enn å bare sitte hjemme og være syk. Men det er større ting også. De reiser til Disney World, og de har liksom store turer. Og det er fantastisk opplegg for noen som... Hvor hverdagen bare består av sykehus, leger, sykdom og... tragedie. Ja, prøver og nye cellegiftkurer og... Ja. Ja. Så... It's good shit. Så ja, nei. Det har jeg gjort, rett og slett. Så jeg har møtt og snakket med en haug med fantastiske folk, så det er helt konge. Ja. Ja. Det var jo ekstremt vellykket, sånn i overkant vellykket. Ja, det er mildt sagt. Har du fått noe igjen for det, holdt jeg på å si? Er det noen som liksom har... Det var noen som klaget på at de ikke hadde sånn overlay. Så hei folkens. Hva tenker du fått igjen for det? Nei, sånn har det liksom kommet noe positivt din vei på grunn av det. Altså jeg har jo fått sykt mye gode tilbakemeldinger da. Veldig masse hyggelige meldinger og sånne ting fra folk, og det er jo veldig positivt. Jeg vet ikke om du tenkte på noe andre ting. Bare sånn om det var noe. Det er bare sånn om det var noe. Det er ikke noe. Nei, radio eller avis eller åja, det mener du. Ja, ok da. Det er ikke så veldig spennende egentlig, men ja, avisen var der på mandag. Det var lokalavisen da. Så de hadde en artikkel, og den kom ut i dag. Kan du holde kjeft? Shhh, vi er på TV. Nei, er det internett? Og så... Den artikkelen kommer på internett i morgen, så jeg skal sende en link til den da, på hjemmesiden, eller på Facebooken, så da kan sikkert flere få lov til å lese og se. Og så blir det radio til uka. Det er kult. Lokalradio, det da. Og så er det vel, etter det, så er det vel New York Times, og så er det... BBC World. Yes. Så det er mye som skjer nå, altså. Det var en tull, for de som ikke skjønte det. Jeg hadde jo en Uber-prank i går, og jeg har funnet til det siste at det er ingen som skjønner når jeg er ironisk, eller når jeg tuller. Og jeg vet jo egentlig at ingen skjønner det, for at jeg snakker ikke noe annerledes da. Pokerface. Ja, jeg sprengte jo huset til general på slutten av videoen i norske byggeklosser. Jeg tenkte å gjøre det med Mino også, men han hadde ikke pranket meg for lenge, så det var egentlig sånn, ja. Jeg hadde egentlig tenkt å sprenge alt, men så ble det bare hus til generalen. Det var ingen som skjønte at det var tull. Og selv etter at jeg skrev på videoen at dette er bare fake, liksom, så kommer fortsatt folk og liksom, jeg har fått mye hatmeldinger. Sånn, din frykke faen, du kan jo ikke springe i huset til general, tenk på alt han har gjort og jobbet for å få det der tid og sånn. Og jeg bare, slapp av, det er bare tull. Så, ja. Ja, for du tok en speiling av den og gjorde det offline, du tok en speiling av kartet. Ja, jeg bare lastet ned kartet, og så gjorde du det offline og sprengte det der, så det er jo bare en kopi du sprengte på en måte. Ja, jeg måtte dobbeltsjekke 2 ganger da, for å være sikker på at det var kopien jeg var inne på, og ikke liksom online. Det var så jævlig feil. Og sprengt hele driten. Og så bare, jeg mente ikke å gjøre det, det var en annen. Det verste var at generalen tenkte sånn, han så det, så skjønte han ikke at det var tull kjører. Så han så det, så tenkte han bare sånn, yes, endelig, nå er det fritt vilt, nå kan jeg liksom gjøre hva jeg vil. Men når han fant ut at det var bare kødd, så var jeg sånn, åh. Og til deg så lurer du, ja, jeg har tatt bort IKEA-posen. Ja. Det var en i chatten som lurte på det. Ja, det er bra. Ja. Nei, det er vanskelig å skjønne. Og jeg hadde ble pranka ut av en annen verden i går. Vet du ikke om dere fikk med dere dette her? På livestream så ble jeg... Altså det verste folk kan gjøre mot meg, det er å ta samvittigheten min. Og få meg til å få dårlig samvittighet, for jeg får det veldig fort i forhold til ting og tang. Så det som skjedde er at jeg kan fortelle dere historien. Diesel, kan du være litt stille? Sorry, altså han, det skjønner at det er folk som kommer til naboen, og det hører han med biler og tjoa hei, og da når folk prater ut, så er det bare sånn, oh my god, jeg vil ut. Sorry at jeg sitter sånn med armen nå, men jeg strekker i skulderen. Ja, men det var godt. Jo, 2 menn i et spill la ut en gang en video på YouTube for en stund tilbake, som jeg fikk nylig nyss på. Og det må jeg huske på, før jeg forteller hva den videoen handler om. Så 2 menn i et spill, jeg kødder ekstremt mye med dem, og vi har hatt det siste, så har vi hatt en sånn nattstream som folk har digget da. Hvis dere har lyst på å se på meg i en litt annen setting enn vanlig, så bør dere gå og sjekke ut de. Jeg ligger på Twitch. Uansett, vi har kødda ekstremt mye, hvorpå jeg også har vært veldig selvironisk i forhold til at jeg er homo og så videre. Fordi at jeg mener at det er en bra ting å ha selvironi, og det er liksom, ja. Så... De la ut denne videoen for litt siden, og da var det at den videoen startet med at Trygby sier at liksom bare... Eller Dennis sier at ja, Trygby kan ikke spille, bla bla, og så sier Trygby sånn at ja, det er fordi jeg liksom... Jeg kan ikke spille fordi jeg er homofil, bla bla bla. Og så sier Dennis bare sånn, hæ, det kan du ikke si! Bare, hva med Storm-Lars på YouTube da? Han spiller jo spill. Så ranter de videre da, som alt er jo bare kødd, ikke sant? Og... Hadde jeg ikke kjent dem og vist liksom greia, så hadde jeg på en måte tatt eller kanskje reagert litt på det, for å si det sånn. Men det er bare kødd, og i går så sa jeg på en måte til folk at liksom, eller jeg har blitt sånn at jeg liksom kødder med dem da, sier hele tiden at ja, kjempekult at dere gjør det, og liksom ja, vi ses i helvete og ja, og så videre. Og så sa jeg i går på streamen at bare, ja, her er den videoen det er snakk om. Og så sa jeg bare, gå og sjekk ut den, og liksom, men bare husk på at det er bare tull. Men skriv gjerne en beskjed eller et eller annet liksom, til dem, sånn på tull, liksom. Og så begynte de å sende meg sånn der, tusen takk, liksom, kom inn i stream, kom inn i chatten og sånn, og bare, eller i samtalen vi hadde da. Og sa at, ja, nå har folk begynt å sende oss hatmeldinger, sånn. Vi skal tracke IP-en og vet hvor dere bor, og skal komme og ta dere, og vi skal rapportere kanalen din, og hva dere burde gå og henge dere, og masse sånn drit, da. Så det endte med at det liksom, de sa bare, ja, tusen takk, nå er kanalen vår suspendert i 2 uker. Og så fant jeg sånn bilde, sånn YouTube-greie da, men sånn bilde som sier at den er suspendert i 2 uker og sånn. Og jeg så det, det var midt i stream, jeg bare, hva faen er det som skjer nå? Så begynte jeg å bli litt sånn stresset da, fordi at jeg tenkte det her var litt sånn dårlig gjort. Tenkte jeg bare, det er jo faen ikke bare min feil, det var jo dere som startet den, som har sagt den videoen. Det eneste jeg gjorde var å vise den til folk, og liksom på en måte, dette er liksom, her er det liksom. I tillegg så sa jeg at det bare var kødd. Og de drar den så langt da med å komme liksom, ja, at de er suspendert og at de kommer ikke inn på kanalen sin, at de bare skal gi seg med YouTube og alt er bare helvete liksom, takket være meg da. Og jeg sitter på livestreamen og jeg bare, så kommer han inn så sier jeg at ja, greit, jeg skal avslutte nå, skal jeg ta en prat med deg, for jeg ville ikke gjøre det på lufta hvis jeg først skulle ta den praten, for jeg skulle liksom si at det er jo ikke bare min feil, jeg har aldri bedt noen om å gå og gjøre ting, hvis det skjer så er det jo faen meg like mye deres egen feil. Men så kommer de inn og sier at det er bare kødd da, selvfølgelig. Og da ble jeg så jævlig forbanna. Herregud. Det var en ganske drøy spøk, synes jeg da. Så jeg trenger fortsatt gode tips til ting jeg skal ta igjen, for noe de skal få igjen, altså. Når de minst vet det. Så, ja. Det er slemt å ta med meg på samvittighet. Hæ? Oi, du datt ut med lyden. Hva sa du? Jeg hører meg. Ja. Neste gang du er der, så bare bytte ut Nintendo 64-kontrollene deres med sånne ødelagte, sånne Rimi-versjoner som vi så tidlig. Du, det kameraet ditt er veldig ute av fokus. Og jeg orker ikke å... Det er så vanskelig å få satt opp. Jeg orker ikke å snu på det. Med en gang jeg snur på det, så er det sånn... Faller det ned, og så bruker jeg sikkert 10 minutter. Ja, men går det ikke an å få det i fokus? Er det ikke sånn autofokus? Da må jeg ta på det, og da faller det ned. Det er det som er. Det er ikke noe autofokus, det er sånn... Ta på for det. Kameraet ditt er like mye ute av fokus som deg, Mino, så det går bra. Ja, det er bra. Ja, hvordan var det i natt, Mino? I natt var hyggelig. Det var... ja. Ja, det er bra. Hva har du gjort den siste uka? Siste uka? Jeg har sett Call of Duty Ghost trailer. Og er jævlig gira på det. Og så har jeg ikke gjort så mye mer egentlig. Jeg har begynt på skole. Og festet litt i den sammenheng. Så det har vært noe sånn der. Ja, du har begynt på skolen? Ja, eller det er jo ikke begynt på skolen, men mer sånn begynt på det som leder informasjonsmøter. Ja, det er sånn fadderuke på en måte. Ja. Det er jo utrolig kult. Det er hyggelig, ass. Ja. Det er lenge siden jeg har gjort sånne type ting. Men siste gang jeg hadde sånn fadderuke og start på skole, det var i 2005, og fader og moro man har det da. Og så fort man blir kjent med de man skal gå i klasse med og sånn. Ja, det gjør det veldig. Ja, det gjør det, absolutt. Det er morsomt, det egentlig er ganske stress. Lyden din kutter hele tiden, kompis. Du må gjøre noe med det. I am trying to fix it. Trying to fix it. Maybe talk a little bit later to your microphone. Hva er det du skal studere? Medievitenskap skal jeg studere. Ja. Hva blir man da? God YouTuber. Ja, god medieviter, holdt jeg på å si. Det er jo det du blir. Du får en bachelorgrad i medievitenskap. Så det er liksom jobb innenfor media da. Som er mye. Det er jo journalistikk og TV og reklame og utallige ting som liksom... En sånn forskning på media. Typ innledende til Irak-krigen, sant? Hvordan var det pressen skrev? Egentlig ganske spennende greier. Ja, sånn hvordan påvirker YouTube 15 år gamle gutter og så videre? Ja, for eksempel. Ja. Mye sånne ting. Så jeg tror... Den lyden din må du gjøre noe med, altså. Jeg skjønner ikke hva som er gærent, jeg. Nei, jeg vet ikke ærlig, men den kutter som plutselig. Trying to fix it. Så om noen år så skal Mino forske på hvordan 15-16 år gamle gutter tar skade av å se på kanalen min at jeg driver og skyter stykker ting. Ja, skrive oppgave om... Det blir Minos i en sånn masteroppgave. Ja, skriv oppgave om jævelen indian. Ghosts er det jo flere som spør om her. Og så spørs om de som er redde for måker. Det har jeg ikke peiling på, for det har jeg aldri sett. Men Ghost, jeg så vidt det var en video i dag. Det var egentlig bare sånn trailer-greie, tror jeg. Ja. Jeg har jo sett en del. Ja. Det eneste jeg så i den var jo litt av denne bikkja da, som skal være så awesome. Ja, den er relativt lett å drepe da. Den har ikke mer skade enn en vanlig mann. Nei, så det er som at du har en knife runner nær deg, som er litt liten. Ja. Men det skjønte jeg noen som snakket om, eller generelt snakket om den sekvensen på kniven i går, men jeg klarte ikke å se det. Ja, det minner veldig om BF3. Lyden. Det minner veldig om Battlefield. Ok. Men ja, for det er sånn at du må ta fra kniven først, da, eller? Nei, men det er mer sånn, altså animasjonen ligner på den. Mino, din lyden din! Animasjonen er mer sånn at du tar tak i fyren, og så... Ja. Hva er det? Er det ikke koblet med USB, den der mikken din? Jo, det skal ikke være noe stress. Jeg skjønner ikke hvorfor den kutter. Er den brukt, den mikrofonen du kjøpte, var det så? Nei. Nei. Helt med. Hvilken PC har du bruker? Du bruker ikke din egen? Jo. Du gjør det, ja? Ja. Ok. Det var litt problemer der. Kanskje det er bare internetten din, for internetten til Mino har vært elendig siste uka. Hver gang du snakker med han på Skype, så er det liksom... Jeg skal ringe til G, og vi må få ordnet. Jeg tror det er mye av grunnen, altså, for at bildet ditt er helt ute av kjøret, og lyden den bare kuttes, så det må være et eller annet med nettet kanskje da. Problemet er at bildet vises selv om lyden kuttes, da kan ikke det være internett. For når han fortsetter å bevege munnen, men lyden kutter, så kan ikke det være det. For en av de første tingene som blir kuttet er faktisk bildet. Ja. It's pretty strange. Call of Duty Ghost. Ja, takk for det. Ja, jeg er litt sånn jeg vet ikke, jeg er ikke så... Altså, når jeg så det på det, så er det veldig likt MV3. Det at de har en ny motor og sånn sett det her og der, så ja, det kan godt hende dere har en ny motor, men jeg vil ikke kalle det en ny motor og sette et nytt eksosanlegg på allerede eksisterende bil. Det blir kanskje litt tøffere lyd, men og damage per kule og hvor fort folk dropper, det er tilbake til MV3 i hvor fort folk faller. Og ja, det også. Jeg var bedre på MV3 enn jeg var på Black Ops 2, så for meg så er det helt greit. Men så er jo det en del av disse her nye killstreaksa. Og så er det den store forandringen som jeg tror kommer til å faktisk gjøre at folk blir fly forbanna, er at underbarrel, altså shotguns og sånn noob-typ som du har under løpet, det trenger ikke du å bruke D-padden for å få frem. Den erstatter naden, så når du har noob-typ eller shotgun under, så erstatter den naden slik at du da bruker nade-knappen i stedet for. Ok, ja. Så du slipper å skifte mellom noob-tube eller shotgun og det vanlige våpenet ditt. Du kan rett og slett bare når du har to fingre der, går du inn i et rom, og da kan du velge om at du vil gi fyren som kommer en shotgun-ladning i trynet, eller bruker du vanlige våpen fordi at han er på andre siden av rommet. Så jeg tror at hvis du monterer shotgun under på en assault rifle, så er du utstyrt for enhver situasjon som kommer i spillet egentlig. Da har du short rangen med shotgun, og du har long rangen med assaulten. Ja. Så det er bare R2 og så boom! Ja. Det eneste jeg har sett som jeg er litt ordentlig bekymret for er, og det vet jeg ikke om funker engang, men det er slide-greiene, altså sånn at man sklir. Det kombinert med kniving tror jeg kan bli et helvete. Plutselig kommer det noen... Du kan fremdeles skyte mens du slider, kan du fremdeles skyte, liksom. Ja. Det kan fort bli litt sånn. Det er jo en ting som har vært i andre spill, som jeg synes har vært utrolig kult, så spørs jo hvordan det er liksom satt sammen. Men det er også lettest hvordan... Det er lettest hvordan de... Det går bra. Det er lettest hvordan de liksom presenterer det der å kunne lene seg som en ny greie på PC-versjonen som jeg har hatt. Det er dritlenge. Det har liksom vært veldig sånn, ok, jeg står her, nå lener jeg meg. Ja, jeg vet. Black Ops 1 hadde det liksom. Denne her leaningen, den favoritiserer jo bare den som spiller mest passivt, og den som har best dekning. For det det er med på å gjøre, det er jo at hitboxen din bare blir enda mindre når det er så vidt noe av trynet ditt stikker ut på grunn av denne leaning-funksjonen. Så den vil favoritisere de som spiller passivt, akkurat den. Nei, men altså problemet med det er at du blir så lite bevegelig når du lener deg. Det er ikke sånn at sånn vi spiller nå, så er det sånn enten så popper du frem over noe, eller så popper du ut på siden av noe. Mens med leaning så lener du deg ut, men du har liksom ikke noe bevegelighet. Det er veldig sånn stillestående. Så det er ikke en funksjon som kommer til å bli brukt mye i det der. Jeg tror det. Tror du det? Ja. Har du prøvd det på PC? Det er helt ubrukelig, liksom. Ja, men det er jo ubrukelig å spille det på PC, så det er jo helt greit. Og jeg kommer til å få så mye hate nå. Det var til Mino, ikke til dere andre. Det var bare for å mobbe Mino. Det var bare for at jeg skulle ha noe å si til Mino. Sånn i motargument. Jeg hadde ikke noe annet å komme med. Ja, han hater PC. Hashtag indie. Nei, nå. Ok, vi lar den ligge. Nei, indie hater ikke PC. Ja, men jaktlinje, det er sikkert kult, men jeg tror ikke det er så veldig. Ja. Nei, altså, jeg gleder meg da, for jeg har jo alltid gledet meg til et nytt kod. Om jeg blir skuffet, eller om jeg blir positiv overrasket, det får tiden vise. Jeg gleder meg. Jeg har positive forhåpninger til det motsatte bevist. Det som er synd er jo at man må jo planlegge noe da, fordi at vanligvis ville jeg kjøpt et Xbox. De selv, slutt! Og det er, altså, Xbox One blir jo utsatt nå. Den kommer jo ikke til Norge før i 2014. Ja, men alle sier, Xbox One er utsatt et år. Nei, det er utsatt til neste år. Og når releasen skulle være da i november, eller desember, i 2013, og det da utsetter det til januar-februar 2014, så er ikke det et helt år, det er bare neste år, men det er så nært. Du må jo tape helvetes mye penger på det da. Ja, definitivt. Vi så jo bare hvor mye penger Xbox tjente på at de kom før PlayStation. Ja, det og jul, altså. De har gjort feil etter feil etter feil. Nei, men Lars, det er ikke helt riktig lenger, for de har jo rettet opp i nesten alt. Ja, men de har først tryna, og så har de rettet det opp. Det er greit nok at de retter det opp, men de har tryna hver eneste gang de har prøvd å vise noe om Xbox One. Det er også litt sånn, folk henger seg litt på den derre, og Xbox One suger, og da blir liksom alt de gjør nesten uansett. Men jeg er ikke der hvor jeg mener at Xbox One suger, for jeg tror det kommer til å bli jævlig bra. Saken er at det blir ikke så jævlig stor forskjell fra PS4, men det er bare det at de PR-folka som har jobbet for Xbox, og som har valgt å presentere dette her, de har gjort en stor feil fra de begynte å gjøre første presentasjonen. Og det kan man ikke nekte for, for det har de gjort. Og hadde de gjort en bedre jobb forut for det, og i forhold til dette her, jeg synes ikke nødvendigvis at dette her med, jeg synes ikke det var så dårlig, måten de hadde tenkt til å kopisikre spillene sine på, men dette er med måten du måtte være online på og ting og tang. De kunne kanskje gjort litt mindre hyppig når du måtte være på, men hadde de presentert dette her som en mer nyskapende og ny ting om at dette er fremtiden, og fokusert på det med å slippe å ha det jævla spillet i hånda, ikke sant? Så kunne de gjort det på en veldig mye bedre måte. Steam er jo der på en måte, men de klarte ikke å presentere det på en god måte. Derfor kom PS4 og bare kjørte over dem, og da ble jo Xbox bare, det ble jo bare dritt. This is how you share a game on PlayStation. Ja, ikke sant? Og da blir det jo håpløst, så det er helt utrolig at et selskap av den dimensjonen de gjør en så dårlig jobb på akkurat det der. Det må jo ha blitt sparket noen, jeg kan ikke skjønne annet. Diesel! Nei, altså, jeg skal ha PS4, men jeg skal også ha Xbox. Og at det kommer litt senere, ja, det er jo dumt, men... Jeg fikk en mail i dag hvor det sto at hei, Xbox One blir utsatt, bla bla bla. Fikk fra... Jeg har bestilt fra Dustin Home, forhåndsbestilt der. Og der står det at, sorry, det blir utsatt, men du får med et ekstra spill når du først får den. Ja. Men en annen ting, det kan bli Call Ghost, så gjerne. Det er faen meg en annen smart ting også. Altså, de som skal ha en ny konsol, de må først kjøpe det til Xbox eller PS3, og så må de kjøpe det til den nye konsolen. Derfor hvis de skal ha det fra dag 1. GameStop driver og snakker om, eller jeg mente det, jeg hørte i hvert fall at GameStop har sånn at du kan komme og bytte inn Xbox 360-versjonen din med en Xbox One-versjon. Ja, riktig. Det er jo bra da, hvis de har det. Ja! Du kan også overføre med deg statsen og sånne ting videre fra PS3 til PS4 og fra Xbox til Xbox, men du kan ikke bytte... Code Ghost, ja. Altså, ja, du kan ikke gjøre det i motsatt, da. Du kan ikke kjøpe det på PS3 og så overføre det til Xbox. Du kan kun overføre det til samme selskap. Ja, og det var jo en ting som han der Xbox-duden sa, at hvis du starter å spille det på Xbox 360, så kan du gå over og fortsette med samme statsen til Xbox One. Men har dere noen kommentarer til denne her Prestige Edition som kommer? Hva er det for noe spesielt med den? Nei, du får sånn der kamera med. Du får med sånn hjelmkamera som du kan montere. Ja. Og denne her releasen av Ghost, der var jo det med en del filming fra det hjelmkameraet. Og det er helt feil som de sier at det er det samme kvaliteten på den filminga som, som det er på de ledende kameraene som er nå. Kontor, ja, dette her kameraet som følger med der, det ligner veldig mye på et kontorkamera, altså kontor, ja, uansett hvordan du sier det. Det er akkurat samme form, like lengde og diameter og alt det der. Og det er et bedre kamera enn det som følger med der i kvalitet på filmen etterpå. Dessverre så har jo kontoret nå gått konken. De har sagt opp alle folka sine og har lagt firmaet død. Og så det eneste store sånn actionkameraen som er nå er jo GoPro, og det slår det kameraet der ned i støvlene. Ja. Hva koster GoPro? Det spørs om du skal ha White Edition, Silver Edition eller Black Edition, men Black Edition koster vel... Jeg tror det billigste du får på er på XXL, og det er 3100 for Black Edition, og det er det råeste du kan filme i 4K og full pakke. Ja. Ikke det at du har noen TV-er som kan vise 4K, men... Ja. 4K er liksom fame... Det er fame? Fem? Fame! 5 frames i sekundet, er det ikke sånn latterlig lite frames? Nei, jeg tror det er 30. Er det? Ja. Det var ikke det du skrev på videoen din? Nei vel. Det var i hvert fall ikke 30, men okay, hvis noen kan sjekke det opp og si fra, så hadde det vært fint. Jeg blir veldig usikker i forhold til konsol og sånne ting hvor jeg ender opp. Det blir nok Xboxen i tillegg uansett, men PlayStation 4 blir jo det man får først. Så vi får se. Det blir spennende å se hvor bra den er. Og hvordan man kommer til å like den. Altså, konsolkrigen, det er vi ferdig med. Bare man har det gøy på en av konsolene, så driter jeg på hvilken konsol man spiller. Ja, men det er jo en fordel å kunne spille på, eller ha den konsolen som du spiller med vennene dine på, da. Kan man også si at de spilte Ghost på PC med Xbox One-controller. Hvor gjorde du det? Nå på den der eventen. Og du gjorde det? Så alle som har prøvd har spilt PC-versjonen. Så det er det du har sett gameplay fra. Det er ikke Xbox One eller PC. Ja, men det er jo fordi at det er jo programmert på PC. Altså det er jo spillet er laget på PC. Og så blir det portert. Ja, er det det? Nei, det er laget for Xbox. Ja, det tror jeg jo. Men altså, de bruker jo PC til å gjøre det, men de bruker jo, de har jo... Den eneste versjonen av kod som er laget for PC er Black Ops 1. Der hadde de et separat team som liksom jobbet av bunnen av med en PC-versjon. Ja, riktig. Etter litt så har det bare blitt portet. Så... Nei, altså, det blir sikkert det samme som det har blitt før. Man slår på stortrommet når man får spillet, og så går det litt tid, og så er det sånn, oh my god. Det er dritfett i 2 måneder. Ja, det... Jeg spilte Black Ops 2 i går, jeg. Ja. Altså, typisk med meg når jeg spiller sånne rekordspiller, det er jo det at i starten så spiller jeg alle game modes, og så etter noen måneder så går jeg over til kun Search and Destroy. Spiller jeg kun Search and Destroy resten av levetiden til spillet. Search er jævlig bra, altså. Det er grisemorsomt. Uten tvil et av de beste game-modene. Ja, og så er jo det at det gir meg en bedre sjanse. Det er ikke bare rask reaksjonstid, for jeg skal ikke stikke under en stol. Jeg begynner å få lavere reaksjonstid enn disse her kidsa som driver og spiller. Og i Search så er det mer mindgame Ja. Du åpner en rute, og så ja, du svarer du på ruta di, og så må du svare på den taktikken de har gjort for deg. Så det koller du ut i sjakk? Ja. Så. Ja, jeg er enig. Kombinert med øye-hånd-koordinasjonsferdigheter, selvfølgelig. Ja, klart det. Ja. Men det er også liksom sånn i COD, bortsett fra kanskje Moaben eller Nuken, så er det få ting som er like stas som å drepe sånn 3, kanskje 4 stykker i Search når det bare er deg igjen. Det er jo virkelig det som er liksom den beste COD-følelsen, synes jeg. Og ta en 5 mot 1 eller 6 mot 1 clutch, og det er så deilig. Ja. Det som er at for eksempel når MV2 kom da, for å ta det som eksempel, eller jeg gjorde det også i WoW, da var det sånn at vi spilte det helt sjukt mye, og vi spilte det liksom, det var en periode hvor jeg spilte disse spillene omtrent hver eneste dag, og hadde det jævlig gøy med de spillene, og det samme med Black Ops 1 egentlig. Det var først når MV3 kom at alt gikk til helvete for min del, da ble jeg drittlei. Og det er det jeg på en måte savner litt grann, å få tilbake det. Nå har jeg heller andre spill jeg liker å spille, og jeg liker flere PC-spill og ting og tang. Og det er jo gøy å oppleve nye spill da. Det desidert beste spillet jeg har spilt nå, online-messig, det er Last of Us. Det spillet er helt sjukt bra i online. At de har klart å lage en multiplayer som er så givende og så bra, ut ifra noe som vi fikk beskjed om at det var noe de på en måte nesten hadde kastet på, som en sånn tillegg. Så må jeg si at det er veldig imponert. Hvem som sa at det var sånn tillegg? Var ikke det han der i VG da? Hvem da? Sånn spill sånn, ja. Og så testet spill og laget mulig. Ja. Jeg vet ikke hvem som sa det, men uansett. Jeg kan ikke høre på disse der gamlingene som spiller spill, liksom, sikkert 35 år eller noe sånt. Man vet ikke hva oss kidsa vil ha. Nei, ikke sant? Amatør, ass. Ja. Nei, men det er jo flere som har oppdaget at det er en bra spill, så, og det er det sannelig også, og det jeg skulle ønske at det hadde blitt mye større, men sånn er det. Men uansett, jeg gleder meg. Jeg er positiv til det motsatte bevisst. Det er gøy å ha noe å se frem til, og det varer sikkert i sin alminnelige tid. Det jeg gleder meg til mer, til når det kommer først PlayStation 4 og disse spillene her, det er jo dette her hackespillet som jeg har glemt navnet på. Spy Watchdogs. Watchdogs, ja. Det gleder jeg meg til. Og så er det jo oi, hva sa du? Det ser jævlig bra ut. Ja. Det var sånn det var sånn her. Ja, det ser helt sjukt bra ut. Det og ikke nevn dette her robot-drepe-greier nå da. Hva da? Titanfall? Ja. Det er jo helt det ser helt sjukt bra ut. Det gjør det. Det ser ut som bare 30 år fremtid. Ja, jeg håper og tror at det kan bli et spill som på en måte kan gi meg tilbake litt den følelsen som det ga meg før. Fordi de gutta som har laget det, er de gutta som har laget de COD-spillene digger. Ja, men altså, man hørte du under COD Ghost Revealen, han øverste sjef for Activision, han sa at og den som lager Ghost er Infinity Ward, de samme som ga der MV, Modern Warfare og Modern Warfare 2. Shit, det er så bullshit! Det er ikke det. Det som provoserer meg med de selskapene der nå, det er det samme som skjer med disse her som produserer Halo. Altså, det de gjør er ikke at de har ikke de gründerne, de lidenskapelige folkene som har laget og brent for disse spillene. Saken er at nå har det blitt selskap som de på en måte har kjøpt inn folk, basically. De har puttet inn folk, og så har de laget et eget selskap, sånn som Halo da. De skal produsere bare Halo frem til 2014. 40, jeg vet da faen. Og det er sånn, hvordan kan det bli bra da, når du på en måte skal sette deg i en sånn produksjonsline-up, hvor du bare skal spytte ut spill, og du får ikke lidenskapen inn i spillene? Og det samme skjer jo med COD. Infinity Ward har mistet de som er, og de har måttet satt sammen nye ting for å få ting til å funke. Se hva de gjorde med MV3. Håpløst å putte inn de der Sledgehammer og var det ikke det det heter? Jo. Og de greiene der. Jeg er helt enig. Jeg tror det kan bli virker som om de kommer til å fokusere litt på det i hvert fall. På hva for? På competitive gaming. Det er fint at jeg har litt på det i hvert fall. Ja, det er jo dette her squad-greiene veldig mye og greiene som de skal ha. Ja, det virker jo egentlig litt kult. Ja, det virker veldig kult faktisk. Ja. Problemet mitt med det er at det blir liksom nesten for mye. Jeg tror veldig mye avhenger av at man har en mange timer i spillet da. Og jeg er sånn at jeg spiller veldig mye, men jeg liker også i forhold til at jeg ikke har noen forpliktelser til det. Jeg tror det er derfor sånn COD appellerte meg fremfor, la oss si, World of Warcraft da, hvor det er liksom sånn, hver torsdag klokka 7, så skal vi møtes 70 stykker og drepe en drage. Og sånn, hvis jeg har gjort det 40 ganger, så får jeg kanskje et sverd. Det gjør det for fellesskapet sånn. Altså, det blir sånn ekstra jobb, det er jo helt sykt. Så jeg blir engstelig med en gang jeg hører sånne slikt. Ja, det som også er jo der, er jo dette her at klangreiene blir jo utvidet til at du en gang i måneden, eller en gang i uka, eller whatever, så blir du satt opp mot andre klaner, og så skal dere kjempe om områder i spillet. Men jeg leste også du sa at igjen så tror jeg sånn, de mener at dette er det mest innovative, mest nyskapende, liksom COD. Det sier de jo hver gang! Og så er det sånn, det kommer jo ikke sånne ekstremt store ting. Det har skjedd en stor forskjell i COD-perioden etter liksom Black Ops 1 på en måte. Og det er Black Ops 2 som har brakt inn en haug med nye ting. Hvorvidt det fungerer bra eller ikke, det er en annen sak, men særlig det som er virkelig bra, det er jo det her spectate-systemet og det kompetitive systemet og de tingene der. Og det håper jeg de bygger videre på, fordi det er en ting som jeg synes er gøy å se på, og det er bra i forhold til hvis man skal ha kompetitive ting å gjøre og sånn, så er det veldig kult. Men, ja. Jeg tror de må etter hvert, så må de begynne å virkelig stramme og kvitte seg med masse game modes. Det er alt for mange game modes. I hvert fall på PC, sånn, så er det jo multiteam. Det mest tullete greien noensinne. 11 stykker, nå skal jeg gå inn og sjekke hvor mange som er på multiteam nå. Multiteam, er ikke det sånn... Det er sånn at det er 3 ganger 3 ganger 3? Jo. 3 ganger 3 ganger 3, det er feil. Ja, det er 3 lag av 3. Ja, jeg er helt enig, men... Hæ, nei. Det er 3 på hvert lag. 3 ganger 3? Ja, det er... Ja, det er 3 lag. Ja, 3 ganger 3 da. Men det er 3 lag med 3 spillere på hvert lag. Er ikke du mattelærer, Lars? Jo, ja. Jeg er helt enig, men nå skal jeg dra fram Last of Us igjen. Se på den game-moden der. De har 2 game-modes. Den ene er Search and Destroy, lignende, og det andre er vanlig Team Deathmatch. Greia er at i begge spillene, begge modusene, la meg ta bare Team Deathmatchen, så har hver spiller startet med veldig begrenset antall skudd og ressurser. For å få flere ressurser så er du nødt til å gå til forskjellige bokser som er plassert på mappet, hvor du kan hente ting og sette sammen ting. Og det er ikke sånn at når du går til en boks så får du alt du trenger. Saken er at det er på en måte de objective modesene. I tillegg så er samarbeidsmodusen blitt ekstremt viktig i forhold til at du kan revive hverandre, at du faktisk må jobbe sammen for å få ting til å fungere. Det de har klart å gjøre der, er at de har hatt vanlig Team Deathmatch, gjort det veldig objective mode-aktig med disse boksene og ting og tang, og du flytter deg rundt på mappet helt naturlig. Det er ikke noe sånn at man blir sittende og campe der eller sånne ting. Altså man kan gjøre det, men til slutt så vil det da gå tom for ressurser veldig fort. Og det er helt genial måten de har klart å få en game mode til å bli så jævlig bra. Og det er det du sier her i forhold til at de har så jævlig mye gamemodes, og så er det ingen av de som funker liksom egentlig 100%. Det er en ting de aldri kan slutte med, det er Domination og Team Deathmatch, for da tror jeg 90% av de som spiller COD vil slutte å spille COD. Hvorfor er Team Deathmatch det som er mest spilt? Jeg tror det er fordi det er enklest for folk, fordi da kan du fokusere på deg selv. Ja. Og det er enklest å campe i. Ja. Der er ikke objektiv i det. Objektivet, det er å skyte motstanderen, og da er det enklest å sitte i et hjørne i den game-moden. Du får ikke kjeft av teammates for at du sitter i et hjørne i det, men det får du for eksempel i Domination, da tar du ingen flagg, og da får du kjeft av teammates. Veldig sant. Veldig, veldig sant. Det har vært et problem hele veien i forhold til objektiv mode og public, altså folk går jo ikke for det, ikke sant? Nei, altså Domination blir spilt en del på grunn av YouTube, tror jeg. På grunn av YouTube, altså folk som ser på YouTubere spiller mest Domination. Ja, men det er jo fordi at der er det enklest å få disse her lange killstreaks og sånt der, fordi at de på andre laget, de faktisk går for objektiv, så de kan stå og skyte folk som kommer på B og så videre. Men det verste jeg ser jo er når noen legger ut en video, og man har kjørt 42-1 og sånn, og så ser du også på scoreboarden, at det er null defend, eller det er null flagg tatt, kanskje 10 defense, men allikevel det er fordi at du skal bare skyte deg. Ja, det er selvfølgelig sånne ting kan man jo diskutere. Hvis man er en competitive-spiller så er det jo helt forferdelig, fordi competitive så er det jo objektiv hele veien, og det er det som er greia, og da skal du ha laginnsatsen, men det å samarbeide med folk som skal du prøve å samarbeide med folk, så sitter det bare med samme idioter som bare «Åh, you fucking» et eller annet, ikke sant? Du sitter jo bare med folk som bare slenger dritt, så det går jo ikke an å samarbeide med dem. Nei, og så ser at Scout the Doggy Fan, han skriver man kan revive på SND. Nei, man kan ikke revive på SND. Det er en helt ny game som heter Search and Rescue. Det betyr egentlig bare det at når du er død, så kan du komme til liv igjen hvis en av dine teammates plukker opp dogtaggen din. Men hvis det er en enemy plukker opp den dogtaggen du slipper, da er du ute for den runden. Yes. Jeg fikk beskjed her på Twitter at det var TDM, så er det 10 spillere. Er dette på PC det er snakk om, eller? Ja, på Multiteam. På TDM så er det mange. Der er det Merc TDM, ja. Mercenary TDM. Det synes jeg er en bra game mode, for da er det sånn du kan bare gå inn alene. Det er jo ikke det at det ikke er bra game modes, det er jo ikke det. Det er bare det at det er game modes. Nei, det er for mange game-modene. Det er det som gjør det, det er ikke noen spillere for game-modene. Ja, eller bare lyden din, sorry. Ja, altså fordelen med Mercenary er at de slipper å møte 6 karer som har spilt lenge sammen og har en plan om hvordan de skal ta deg. Men det er jo enda enklere for disse her lonerene som ikke har noen venner, jeg tenkte å si, de som ingen andre vil spille sammen med fordi at de sitter i et hjørne og joiner den. Capture Flag er 50 stykker i seg, sant? Hardcore og er smart, der er det liksom Team Deathmatch, Search and Destroy, Capture Flag, Kill Confirm og Domination. Og alle game-modene har godt folk i seg. På Core så er det så mye, så der er det liksom ting som ikke har spillere, da. Skal ikke den gi seg, holdt jeg på å si? Skal det ikke bli slutt på den der Capture Flag? Var det ikke den som forsvant fra den nye greia de snakket om? Jeg håper virkelig ikke, for Capture Flag er en fantastisk modus. Ja, det er jævlig bra. Det er topp 3 i min bok. Men Search, Dom og Capture the Flag. Demolition kan være gøy hvis du er i sånn der drepe mange fort-modus. En sier One Scout the Doggy Fan. Titanfall er jo faen med den nye COD. Det håper jeg. Men det er en ting, han som kommenterte Scout the Doggy Fan, det var han Lars som kommenterte om at han ville spy av dialekten min på kanalen min forresten. Ok, jeg kommenterte, jeg svarte han på den. Ja, dialekt, det er greit nok. Det finnes mye fæle dialekter rundt i Norge, og det er greit at man ikke liker det, men holde spyingen av de fra selv, kanskje. Ja. Men en annen ting, det når du først snakker om litt sånne ting, så er det ting vi kan ta opp. Fordi at jeg ser og vet at det er noen av de som har... Under Velderes-streamen så var det 5 stykker som fikk mulighet, hvis de donerte 1000 kroner, til å bli med på Kompani Veggsmell. Det kommer til å bli, jeg skal ta tak i det så fort jeg har oversikten om hvem dette er, sånn at jeg kan få kontakt av de. Jeg vet allerede en, eller jeg vet flere egentlig, men jeg vet en av de som har vært med på Kompani Veggsmell, aldri sagt noe stygt på min kanal, aldri vært noe ufin andre steder, eller liksom som jeg har sett, men, eller det var feil, men som har vært ufint på andre steder. Og da blir jeg litt sånn her... Jeg blir litt sånn... Ja, man får muligheten til å være med her, men de av dere, jeg håper du sitter og ser på og vet hva du selv har gjort, du som gjør dette her nå, og som skal være med. Jeg skal ikke ta fra deg muligheten til å være med, og hvis jeg eventuelt må endre på det, så skal jeg heller gi deg tilbake de pengene, for å si sånn. Poenget er at jeg vil ikke ha med noen som sitter og er en forbanna idiot et annet sted, og i det skjulte på en måte, og så skal vi ha med han her, selv om han på en måte har betalt seg inn, da. Fordi jeg synes at... jeg hater den der, de som er kjempe... Hæ? Hvem er det du prater om nå? Nei, det sier jeg ikke her. Skriv det. Skype. Om Veggsmell. For den eller de gjelder, så er det bare sånn, tenk dere om i forhold til hva dere sier når dere skal være med på en sånn type ting. Fordi du blir oppdaget i det norske miljøet. Og det samme var i forbindelse jeg så nå i går, at det var en YouTuber på 200 et eller annet som var søren meg så frekk altså, i forhold til en annen som skrev så rasistiske utsagn og ting og tang. Det mener jeg når du prøver å bli noe på YouTube, da er du faen meg dum når du gjør det, altså. Folk må være snille og hyggelige, da kommer man seg så mye lenger. Det er sant, altså. Chatterbait er heller ikke løsningen, ifølge. I fly? Ja, han er tilbake. I open my fly. Er han tilbake? Ja. Jeg synes det er bra, ja. Ja, altså... Hva han gjør på Chatterbait, jeg har sagt før, altså hvis han gjør en voksengreie som er på en måte liksom helt lovlig ting og tang, jeg bryr meg ikke, men for at det kan være dobbeltmoralismens land, så er jo selvfølgelig det verdens undergang, da. Ja. Altså, også er jo det norske YouTube-miljøet jo veldig lite. Og det mange ikke vet, det er jo hvis du kommenterer på en kanal til en så er det som regel veldig mange som vet innen veldig kort tid. For det er jo, her er jo en del kontakt mellom youtubere, for å si det sånn. Ja, ja da. Vi har snakket drit om folk vi også, men det er forskjell på å snakke om ting som folk har kommet ut med på videoer og sånne ting. Altså det, når vi har sittet og diskutert videoer hvor folk har sagt ting, så er det, når det ligger ute på YouTube og du er en stor YouTuber, da er det opp til diskusjon. Da er det lov å snakke om det og si sin mening om det, men poenget er at hvis du er bare frekk og dust og dusj fordi du har lyst til å være det, så screw it. Men jeg må bare si noe, det er at Scout the Doggy Fan, han sier her, det var en kødd altså, og så vet du tok det personlig, så vi beklager på det sterkeste, håper du kan tilgi meg. Det her var min måte å kødde tilbake. Jeg tok det ikke alvorlig. Jeg synes det var bare at nå er det min tur til å ta tilbake. Problemet er at hvis du teaser inn de på en måte, så han noterer alt sånne ting, så han vet når noen frem og tilbake, ja. Altså, hadde jeg tatt det personlig, så hadde jeg bare slettet han, og så bannet han for kanalen. Det er når jeg tar ting personlig. Og jeg tok dette der som en kødd, og svarte han til og med på kanalen min. Og da, det måten man vet at jeg tar det som en kødd. Og det her var paybacken. Og så er det jo en mellomting, det at man sier at man, ja greit, det kan kanskje være litt over kanten å si at man spyr av dialekten, men det at man ikke liker en ting, det må jo være lov å si. Altså, ja. Men du kan kanskje si det på en penere måte, men det er sånn, hvis jeg ikke liker det og det, så sier jeg det jo, hvis jeg føler at jeg vil si det. Men jeg sier jo ikke da bare, fy faen, det der er helt for jævlig på trynet, du er så dust som tar sånn, fordi det er, ja, ikke sant, velte ut av ting og ting. Ja, jeg er født på Sundmøre, ja, jeg er stolt av å være født på Sundmøre, og ja, jeg har den dialekten jeg har. Tenk på meg, eller oss som må sitte og prate med hver eneste dag. Ja, tenk på han, Lars, stakkars fyr. Altså, det er sånn, det er også ting... Det verste jeg vet, jeg har en liten historie her. Det er de som på en måte ikke... Ja, de er ikke stolt av sin identitet. Altså, det var en her i Ålesund. For noen år siden så flyttet han til Oslo og bodde der i 6 måneder. Og han kom, og dette her er 20 år siden. Og han kom tilbake til Ålesund og snakket østlandsdialekt, skikkelig Oslo-dialekt. Og han snakket faktisk Oslo-dialekt enda. Han bodde der nede i 6 måneder. Det er fordi at han skal være litt mer spesiell. Jeg bodde i 12 år i Oslo. Det kan hende dialekten min ble litt avslepet i den tida, men jeg har pokker meg tatt igjen. Så det verste, det er liksom sånn, de som er trønder og flytter til Bergen og begynner å skarre på R-en, det er liksom, nei, du skal ikke gjøre det, du er trønder. Ja, da vet dere det. Hva skjer da, Mino? Nei, nå datt ut. Hva sa du? Jævla viktig, det virker jo ikke. Nei, altså... Hva du sa? Jeg bare lo, jeg sa ingenting. Ok, greit. Det var ikke noe... The Craftmind HD lurer på, hvordan har du fått så magnificent beard? Magnificent. Magnificent? Ja, magnificent. Nei, jeg vet ikke. Gode gener, kanskje. Ja, ja, nei, Gud vet. Uansett, vi får se hvordan ting blir. Men vi kan jo, det vi kan gjøre er at når vi får han duden inn på Veggsmell, så kan vi faen meg ta han for det. Nei, ja. Skal det tynes? Ja, det skal søle meg tynes. For snille gutter. Vi liker snille gutter. Ja, dette er ikke noe grei gutteklubb, holdt jeg på å si. Gutteklubben er grei. Så man kan ikke forvente at det er bare snill. Nei, men vi hadde en diskusjon om dette her i går. Jeg har sagt litt også i forbindelse med en av mine greier og mål med å holde på med YouTube og ting og tang og det jeg gjør, er at jeg ønsker å være et slags, både et forbilde, og jeg ønsker å vise at, jeg klarer ikke å få sagt dette på en god måte, tror jeg, men vise at gamere er liksom bra, jeg ønsker å gjøre en god ting da, og ikke bare... Da hører jeg deg sjukt dårlig. Ja, men det er du. Jeg hører han kjempebra. Ja. For jævla nettvitt. Ok, hvis jeg blir borte, så blir jeg borte. Bare sånn. Ja, det er greit. Jeg ønsker rett og slett at game... At jeg skulle liksom gjøre en forskjell. Være et godt forbilde. Være... Både hjelpe folk, snakke med folk, komme med gode råd til ting og tang. Og ja. Jobbe for at miljøet skal bli bra, da. Ikke sant? Det er for sånt Mino. Det er litt av greia også, derfor så er det sånn, jeg kommer aldri til slutt å henge meg bort til folk som er ufine, altså. Og skal det være det, så... Jeg ønsker med YouTube selv, jeg ønsker å vise at gamere kan også være våpengærne sunnmøringer, liksom. Så det er mitt mål med å drive på med YouTube. Så Mino mista vi. Ankini Gaming lurer på hvorfor har ikke dere med jentegamere, som Showsor for eksempel. Vi har spurt alle jentegamere i Norge, ingen er tør å bli med her. Nei da. Nei, men Showsor og så videre, gjerne at vi skal ta med jentegamere. Det er bare at det er ikke så veldig mange å ta. Sånn bokstavelig talt. Men det kommer. I promise. Men vi må jo si fra i ukesvis på forhånd, så det får tid til å sminke seg og ordne seg og sånn, vet du. Så det er problemet med jentegamere, vet du. Ja, det er det. Nei, altså, ja. Sånn er det. Jeg tenkte i dag at vi ikke nødvendigvis skal dra dette her til veldig langt ut, men du må ta ukens underholdning før vi eventuelt begynner å si at vi skal gi oss. Ja, nei. Saken er det at ukens underholdning skal rett og slett bare være et YouTube-klipp denne gangen her. For jeg har sett et lite YouTube-klipp som faktisk forandrer litt synet mitt på en person. Og personen det gjelder er Ashton Kutcher, faktisk. Hvis dere nå etter Kompani Veggsmell går på YouTube og søker på Ashton Kutcher Amazing TCA Speech, det er Teen Choice Award Speech 2013. Han hadde en veldig bra liten tale, sånn takketale, fordi at han fikk en premie, eller fikk en award-utmerkelse på Teen Choice Award. Og den er verdt å få med seg. Han forklarte litt om det var rett og slett en tale til tenåringer, kids, om ikke å forvente å få alt opp i hendene, at ting må man jobbe for. Han fortalte litt om rett og slett dårlige jobber han hadde, og at han rett og slett sto på for å komme dit som han var i dag. Han hadde også 3 leveregler, og blant annet så mente han at the new sexy er å være smart. Det er ingenting som er så sexy som å være smart. Og det gjorde meg faktisk litt glad å se den der, fordi han hadde en utrolig bra tale. Så jeg kan kanskje legge ut en link her også, hvis jeg får lov å legge det på... Fy løs. Kan kanskje logge inn på Veggsmell. Nei, det får ikke lov på den. Kanskje jeg får lov her. Det var egentlig ukens underholdning. Ja. Rett og slett. Definitivt. Jeg fikk sett det klippet i stad. Dere bør gå og sjekke det ut. Får ikke det her heller. Bare skriv egentlig hva du kan, hvis du sletter HTTP og www, at du starter med youtube.com i stedet for at du skriver det foran. Jeg kan ta watch. Supercalifragilisticexpialidocious. Det får til... The Norwich Viking. Nei, det får feil. Supercalifragilisticexpialidocious. Jeg husker ikke hvilken film det kommer fra, men det er noe sånn... Er det Mary Poppins eller et eller annet i den duren? Eller kanskje det er bare Sound of Music eller sånn? Jeg kan skrive hva dere kan søke på her. Ja, gjør det. Dere bør sjekke det opp i hvert fall, hvis dere har mulighet. Det vet jeg dere har, for de fleste har YouTube, så do it! Men det er greit. Får bare feil. Ja. Jeg tenkte at vi skulle avslutte litt tidligere i dag. Vi skal ha et møte etterpå også, så... Yes. Og vi har jo ikke med oss noen eksepsjonelle gjester eller noen sånne ting i dag, så da er det bare å ta livet litt med ro, og ta en litt greit å avslutte litt tidlig en gang også. Vi pleier vanligvis å holde på så sjukt lenge, så... Ja, vi har hatt veldig mange, nesten 2 timer av Veggsmell i det siste. Dere som lurte på det greia med indie og sånne ting i forhold til streamen og sånn, så det kommer. Det kommer, men alt i sin tid. Ja. The Viper OPX, eller The Viper OP er det vel, som jeg som foran og bak her. Han sovnet foran PC-skjermen når han satt og ventet på at det Veggsmell skulle starte. Våkner han sikkert nå. Ja, ikke sant. Ja, da får du bare se den på nytt da. Bare å spole tilbake og starte på nytt igjen. Ja, 2-minuttspillet kommer og sier huff og huff kanalen vår, vet du hva? Det er ikke noe synd på dere engang, så bare gå stikk. Ja, og 2-minuttspillet, vi har snakket om dette her der. Det er ferdig, det er bare gøy en gang. Ja. Gå og legg dere, fader, altså, bøller. Nei, men det er greit. Jeg tror vi sier takk for oss. Mino forsvant tidlig, og ja, mister connection, så veldig hyggelig at dere stakk innom, som vanlig. Og lengre Veggsmell neste uke, kanskje? Ja, vi får prøve på det. Forhåpentligvis så får vi med oss noen av disse gærningene. Vi får se hvordan det blir med Spaceboy fremover, hvordan det blir fått militæret, om man blir der eller ikke. Vi har i hvert fall skal prøve å finne en stand-in for han. Så vi får se om vi finner en bra fyr til akkurat det. Ja. Nei, det er greit. Kan vi si ha det, Indy? Det gjør vi. Ja. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Stikk innom neste gang. Hei då!